Der, Erik Botheim, først gratulerer med debuten. Takk for det. Hvordan synes du det gikk? Jo, det gikk fint. Det var gøy å kjenne på nivå. Ja, synes det var gøy. Du har jo vært i Rosenborg halvt år. Du kom fra Lyn i fjor. Men det debuten din på A-laget. Kan du si litt om deg selv som spiller? Ja, jeg sterk, god feilvent, målfarlig. God med begge bein og målfarlig. Du fikk 45 minutter her i dag, kom inn ved pause. Hvordan synes du det gikk? Nei, jeg synes det gikk helt greit. Jeg klarte meg fint. Og det var en tett kamp og vanskelig å komme igjennom, men det gikk fint. Du startet i fjor med å bli norgesmester for Rosenborg på G16-laget. Hvordan skal 2017 bli? Nei, 2017 håper jeg skal bli veldig bra. Jeg skal bare jobbe hardt og trene hardt. Og ta de sjansene jeg får, og så skal det bli bra. Men du har sikkert noen ambisjoner om spill på tippeligaen, eller? Ja, det er målet. Det er debut i tippeligaen. Tusen takk.